Larvik og omegn har fantastisk mye fin natur, og også veldig mye historie, med spor etter historien. Jeg har i mange år arrangert noe jeg kaller en historisk joggetur. Hver lørdag drar vi til forskjellige steder i Larvik-distriktet og tar en joggetur på 1,5 til 2 timer. Turen legges opp slik at den springer mest mulig på gamle veier og stier, og forbi flest mulig kulturminner og spennende steder, så som ruiner etter gamle husmannsplasser, potetkjellere, setrer og ishus, kølabånder og så videre. Ja, akkurat. De utnyttet naturens materialer, altså. De var utrolig mye flinkere enn oss til å se hva de kunne bruke. De som er med denne gangen, det er Rolf Kvifte og Øyvind Grønn. Denne gangen var det bare 3 stykker. Normalt så er vi en 6-7. Nå er vi i gang oppe i Kisakeråsen, opp for å finne den første kølabånd som jeg vet ligger oppi her. Og må ikke være redd for litt busk og kratt. Der har vi kommet til kølabånd. Den er ganske stor, ligger på toppen. 12-13 meter diameter, helt flat og sirkelrund. Og her brant det i køl til jernverket i Larvik. Jernverket i Larvik var jo Norges største jernverk i 200 år og trengte voldsomme mengder med køl. Det var faktisk så stort behov at det måtte komme inn et hestelass hvert 3. minutt. Det vi leter etter nå, det er skøyta hvor de lå mens de brant, for de måtte ligge her i 14 dager. Men like ved kølabånd så lå det ei skøyte hvor de måtte ligge mens de brant, for mila brant i 14 dager. Og de måtte da passe på at det hele tiden var passe med lufttilførsel, de måtte stoppe hvis det var gjennomslag, og det måtte passes veldig nøye. Men de neste kølabånd er mye finere skøyte i, den har jeg sett før. Og det er i retning den her. Her måtte jeg da sjekke helt klart at det er en kølabånd. Da er det å grave litt, og ikke langt nedi så finner den svarte køl. Jo, her har vi køl. Ja. Her er den. Ja, for å være sikker så tygger jeg på den, for jeg er sikker på at det er køl. Knall seg fint. 17,58. Hvis jeg kommer fra skauen med svart rundt munn, da er det en vellykket tur. Vi ser jo tydelig køl her, da. Der er det der, ja. Der er det der, ja. Her er det ei tydelig skøyte. Alle gårdene hadde pålegg om å brenne så mye køl hvert år og levere. Og greven eide jo gårdene også stort sett. Så hvis de ikke klarte det, så var det bare ut med dem. Ja. Så de stakkars mennesker, og greven bestemte prisen. Så da var det enkelt å drive bedrift. Ja. Hvor lang tid tok det? Røyna ca. 100 dagsverk på å hogge tømmeret virke da, og bygge opp mila, for den var jo da tømmer som satt på høykant, inntil, så det ble en sånn svær tømmerhaug, og så med en kanal i midten som de tente på da, og så brant det i 14 dager. 14 dager? Ja, og så var det jo, det kunne jo bli svær mile, det kunne bli opp til 40-50 hestelass med køl. På denne turen så sprang vi litt feil. Det er ofte da en opplever noe, for da fant vi faktisk, det var Øyvind som oppdaget han, en ny kølabånd som jeg ikke hadde sett før, og det var jo dagens store opplevelse da. Også den i Kisakerskauen. Jo, her er det køl. Der har vi en. Ja. Ny kølabånd oppdaget jeg da. Fantastisk. Så er det å få den inn på kartet. Her er det heldigvis mange holdepunkter rundt om på forskjellige stup, og det er et godt orienteringskart, så det var lett å få denne inn. Flott. Hjertelig. Da fant vi den på grunn av at jeg først. For noen av gårdene kjører en bil på reihjul, og da kan potetkjelleren ligge langt oppe i skauen. Men det ligger masse sånne kjeller som er sånn, du ser er så store, at her er mer enn eget forbruk. Og litt artig, her bygde vi jo, de her tennikbåtene, de ble bygd her. Det var jo kjente båter som brukte losskøyter og sånn. Og de ble, når de var ferdige, så ble de fraktet ned på sånne vagger da. Og dratt med flere hester og folk. Og det var litt av en jobb å få den der båtene ned til fjorden.
Ula havn er jo kjent fra gammel tid og har masse spennende historie. Gamle Ula ligger jo på østsida av havna. Og nå er vi inne i bånn, hvor det er bygd svære parkeringsplasser. Der hvor det før var langgrunn strand. Og rett bak stranda lå det store gamle Ula strandhotell, hvor det var store restauranter og masse liv. Det er ikke så mange naturlige havner på yttersida av Torsøyhalvøya, og derfor så ble det tidlig bosetting her. Og de som bodde her, de levde av fiske og sjøfart og losing. I dag så er jo Ula først og fremst et sommersted. Det bor jo noen mennesker der ute også fast, men om sommeren så er det jo et yrende liv i Ula. Jeg var veldig glad i dekk da. Men det var jo ikke noe populært i Ula at de laga støtte for den. For han der fælingen der sånn som slåss og drakk. Var det ikke det? Nei. Å nei, det var stor motstand i Ula. Det er et sted her som sted for et minnesberg og en los. Det er jo helt maks. Det lille huset, det lille hvite huset, med den pipa på, ja. Okay. Ula Brand bodde i det lille huset vi ser mot vest, og hadde da kort vei ned til båten sin i havna, som lå lunt bak odden. Her ser vi et gammelt bilde fra Ula, med de gamle husene som stort sett står enda, og med Ula Brands hus i forgrunnen. Minnesmerket er veldig fint og veldig fint plassert. Hvor Ula Brand står og ser utover havet hvor han da omkom. Så han fant grava si på havet, som så mange andre loser. Og det var jo dårlig vær at det var spesielt behov for los. Vi har historisk joggetur hver lørdag, skjønner du. Det er bare å bli med. Lørdag klokka 2 fra Nanset klubbhus. Og her lå det så skytestillinger for å forsvare Ula Norge mot engelsk invasjon, som Tyskland var veldig redde for, selvfølgelig. Alt det som Tyskland gjorde, som var enorme inngrep i naturen og ble lagt ned voldsomt mye arbeidskraft og ressurser, var jo bortkastet. Som veldig mye av det som har med krig å gjøre. Kanskje alt. Nord for Ula badestender så har vi et nydelig område opp mot Refsholtskjønna, og her har det vært bosetting fra gammel tid. Det er funnet steinalderboplasser i området, og det er ryddet en del, sikkert med statlige midler, så her er det ryddig og fint. Jeg innrømmer at jeg er ikke så flink på botanikk og zoologi og sånne ting, så ofte så hører jeg ikke fuglesang, jeg ser ikke blomstene, jeg ser bare historien. Og da tok vi en spurt på slutten som gjorde at vi fikk svetta litt, og det er også meningen da, at vi skal få god mosjon, så kombinere det å finne historien og holde oss i form, det er vår forretningsidé. Veldig bra, Tor. Ja, jeg har brukt en lang tid, Anne. Men det gikk vel, vi var vel ikke flott tur. Du var vel hver 4:30, var vel ikke? Vi startet vel 4:30. Det har gått hver 2 timer. Med så mange kulturelle innslag. Og så en ny kølavann. Ja, det var det store da. Tusen takk for dagen her da. Jeg vet ikke hvordan jeg skal takke deg. Du mangler bare litt sånn køl i munnvika, som du sa. Ja, men jeg tygde på noe, men jeg har fått slikket det unna.